I sin kamp med de andre TV-stasjonene om det beste talkshowet presenterer TV3 nå et intervju med Øyvind Blunk. I dette intervjuet benytter vi sjansen til virkelig å gå i dybden og bli mer kjent med denne folkekjære personen. Øyvind Blunk, et fantastisk menneske. Takk for i kveld. Takk for at jeg fikk komme.